time. Too sexy for my love. Too sexy for my love. Love's going to leave me. Oi, oi, oi. Trine, lot du deg rive med av denne salsaen? Det var jo veldig vanskelig ikke gjøre det, kjenner jeg. Og så kom det en sånn muskelbunt og hentet de der greiene på her. Jeg ble bare, skal jeg se på han, eller skal jeg se på henne, eller skal jeg se på? Men jeg fikk sett veldig mye på deg også, Jørgine. Jeg likte det veldig godt det du gjorde. Det var en veldig, veldig fin salsa i det du gjorde også. Jeg tenkte i starten, når du står i front alene, så kan du stole på deg selv. Du så hele tiden over, gjør jeg det riktig, liksom. Du gjør det! Stol på deg selv, og fortsett med deg. Jeg synes også at du hadde litt mer nerve i dag, og du ble plutselig litt usikker noen steder. Jeg meldte meg inn på sånne crossfit nå. Jeg føler fytti katta, Jørgen. Du må også kjære på deg, ja. Nei, altså, forrige uke så hadde du, altså, du skapte en opplevelse, føler jeg, med Ruben, så jeg følte at det kunne ikke være helt så magisk, men jeg synes det var råkult å se alle dere på gulvet. Altså, dette er noe av det mest kokos jeg har sett noen gang når du kommer frem med den katta der. Ja, det var så rart. Veldig, veldig rart. Du, hvordan er det å være med i norske Skal vi danse? Det er kjempeartig også. Jeg koser meg skikkelig på parketten her. Og salsa er en av mine yndlingsdanser, så jeg koser meg. Ja, det er veldig hyggelig å ha deg med. Jørgine og Jørgen, 40 poeng ble det sist gang. Den er vanskelig å toppe, for å si det mildt. Men vi skal se hva det blir i kveld. Trine Deli Kleve. Vi er en otter i kveld. Egor Filipenko. Otter. Merete Linjære. Jeg likte det jeg så på mange måter. Åtte. Tore Pettersson. Jeg også. Åtte. Ada, Jørgine og Jørgen og resten av gutta, de stikker til topps i kveld. Dere ligger på førsteplass, vi er ikke helt ferdige nå, gutta. Det er greit, altså. La søsteren, la henne få noen stemmer også, gutta. Har dere lyst til å ha med Jørgine og Jørgen videre, så er det bare å stemme. Nummeret dere stemmer på er 1-76-400. Dere kan også gå inn på tv2.no. 3 gratis stemmer. Nå kan dere gå! Yes! Bra jobba! Og nå er det klart for kveld.